Konflikten i Kashmir har vært en lang og blodig konflikt primært mellom India og Pakistan de siste århundre. Området Kashmir en vakker region mellom grensene til India og Pakistan. Selv om årsaken til denne konflikten kan se ut til å være religiøse uenigheter, det også mye politikk bak konflikten. Religionen islam og hindismen har sameksistert gjennom historien i det indiske subkontinentet. Et eksempel det mugalske imperiet, hvor keisere som Akbar inkluderte alle mennesker i samfunnet og skapte et multikulturelt samfunn. Dagens India også sekulært, altså staten ikke knyttet til en spesifikk religion. Dette betyr at nasjonen aksepterer flere kulturer og religioner. Det en åpen og tolerant stat som respekterer medmenneskets tro og ytringsfrihet. I motsetning til dette Pakistan ikke sekulært. Derimot det en islamsk nasjonalistisk stat. Det derfor lite tolerant til andre troer og minoriteter. I 1947 forlot britene India, og India ble selvstendig etter en lang kamp for frihet. Mahatma Gandhi var en av de mest sentrale personene i frihetskampen. Sammen med kongressen støttet han Jawaharlal Nehru til å bli nasjonens første statsminister. Men han hadde en sterk konkurrent, Mohammed Ali Jinnah. Mohammed Ali Jinnah ble støttet av All India Muslim League og ville kjempe for en egen islamsk stat. Selv om Nehru og Gandhi prøvde å holde India sammen, så ble den delt. Den islamske staten Pakistan, som igjen var delt i Øst- og Vestpakistan, og den sekulære nasjonen India. Under splittelsen av India var det indiske subkontinentet delt inn i mange forskjellige kongedømmer og provinser. De forskjellige kongedømmene fikk selv velge hvilken stat de ville være del av. Når det kom til Kashmir, var det et spesielt tilfelle. Kongen Hari Singh var hindu, mens majoriteten av befolkningen var muslimer. Derfor var Hari Singh usikker på hva han skulle gjøre. Han måtte ta hensyn til folkets interesser, i tillegg til å vurdere hva som var best for landet. Pakistan var ikke tålmodig, og lot aldri Hari Singh komme med sin egen avgjørelse, og brøt freden med å invadere Kashmir. Hovedgrunnen til at Pakistan ville ha Kashmir var at det var et verdifullt område fra et strategisk perspektiv. Etter invasjonen fra Pakistan søkte kongen Hari Singh støtte fra India og signerte Instrument of Accession, som ga India tilgang til Kashmir. India sendte inn sine tropper og tok kontroll over en god del av Kashmir, selv om Pakistan holdt litt mer enn en tredjedel av det. På dette tidspunktet så det egentlig India som har rett til Kashmir siden de har signert Instrument of Accession. Men som vi ser, ville ikke Pakistan gå med på dette. Etter våpenbilen sendte India inn en klage til FNs sikkerhetsråd, som etablerte FNs kommisjon for India og Pakistan. Pakistan ble anklaget av FN for å invadere regionen og ble bedt om å trekke seg tilbake fra Kashmir. FN-kommisjonen vedtok en resolusjon som sier: spørsmålet om tiltredelse av staten Kashmir til India og Pakistan vil bli bestemt gjennom den demokratiske metoden for fri og upartisk plebisitt. Her ser vi at dette en rettferdig resolusjon, siden dette gir folket rett til å bestemme over sin egen nasjon. FN sa til Pakistan at de måtte fjerne sine styrker fra Kashmir, og deretter skulle India fjerne sine tropper, og til slutt ville det være et valg som ville være rettferdig og ikke påvirket av noen av landene. India gikk med på denne løsningen og støttet FN, men Pakistan gikk ikke med. De fortsatte å lage problemer. India holdt et valg i den delen av Kashmir de hadde okkupert, og valget viste at den kashmirske befolkningen ville være en del av India. Pakistan erklærte dette valget som nygyldig, og tok aldri noen tiltak for å ha et nytt valg. Etter dette erklærte India offisielt at Kashmir en del av den indiske nasjonen. Utover 1950-tallet blander Kina seg inn i denne konflikten. De okkuperer en deler av Kashmir, og etter en kort krig mellom India og Kina, okkuperer Kina Aksai Chin. I 1965 det en krig mellom India og Pakistan. India holder posisjonen sin, og situasjonen forblir lik. Etter enda en krig i 1971 signerer landene under på Shimla Act. Dette betyr at India og Pakistan blir enige om å løse konfliktene heretter gjennom fredelige forhandlinger. En annen konsekvens av denne krigen var at Bangladesh ble selvstendig. Befolkningen i Bangladesh ble undertrykket av pakistanerne. Kvinner og barn ble mishandlet og voldtatt, mens menn ble slaktet av den pakistanske hæren. I 1972 fikk Pakistan tak i atombomber, og konflikten ble hevet til et helt nytt nivå når dette handlet om to land som kunne utslette hverandre med atombomber. Når Pakistan mistet Bangladesh, mistet de også strategisk kontroll på situasjonen, og derfor prøvde de å finne alternative løsninger. Pakistan begynte å trene og finansiere unge rebeller og guerillaer i Pakistan, okkuperte Kashmir. De ga våpen, trente dem til å kjempe mot India.
Under denne perioden oppstod det flere scenarioer fra indiske soldater. Så ut som indiske soldater kjempet mot de skyldige rebeller, men realiteten var dette tredje terroristet de kjempet mot. Dette resulterte I tap for begge parter, spesielt for India. Situasjonen forverret når India prøvde å holde et valg som de vant, med at de påvirket valget. Noe som kaldt. Folk I Kashmir begynte å miste troen på også India nå. I 1999 skjedde det enda en krig som heter Kargil War mellom landene, og dette gjorde at noenlunde fredelige relasjoner mellom landene også ble borte. Situasjonen ble derimot ekstremt anspent og fientlig. Etter dette har det vært veldig mange terroristangrep fra Pakistan mot India. En av hendelsene som fikk internasjonal fokus var bombingen av det indiske parlamentet I 2001 og bombingen av hotellet I Mumbai. Hundrevis av mennesker døde. Selv om Pakistan påstod at de hadde ingenting med angrep å gjøre, viste etterforskningen tydelig at det var Pakistan som stod bak. India har ikke slått tilbake med terroristangrep, men heller gjort skade på militære baser I den pakistanske delen av Kashmir. Dagens situasjon preget av jevnlige terroristangrep av Pakistan mot India, og India har slått tilbake med angrep på militære baser. Dødstallene stiger og stiger. India og Pakistan nå blitt erkefiender. Alt dette nødvendig, denne krigen? Hva løsningen? Det beste at landene snakker sammen, roer seg ned og har et rettferdig, demokratisk valg I Kashmir. Det den kashmirske befolkningen som har rett til å bestemme over fremtiden sin. Vi må tenke på alle soldatene som mister sine liv hver dag, og ikke minst den sivile befolkningen I Kashmir. Hva har de gjort galt? Rettferdighet viktig, og politikerne må finne en løsning så raskt som mulig. I konflikter som dette preget av religiøs ekstremisme, uenighet mellom to religioner, tapet på liv veldig høyt. Men I tillegg til det så blir den unge generasjonen rammet veldig hardt. Miljøet de vokser opp I vil være preget av vold og krig. Spesielt I den pakistanske delen blir unge menn hjernevasket og trent opp som terrorister eller soldater når de ellers kunne ha levd et vanlig liv. Det viktig å tenke på at dette går sterkt utover den unge befolkningen og fremtiden deres I dette området, og at de kunne ha gjort mye mer I livet uten en så blodig konflikt I nærmiljøet deres. For mennesker som en plante. Hvis du sår et godt frø og vanner det, vil det vokse og gi deg noe godt tilbake. Men hvis du sår et giftig frø, vil den bare skape ondt. Hvis du oppdrar et barn I et trygt, godt miljø, vil barnet vokse opp og gi samfunnet noe godt tilbake. Men hvis barnet vokser opp I et samfunn preget av konflikter og religiøs ekstremisme og intoleranse, vil det aldri ende godt for noen av oss. I tillegg vil mange påstå at denne konflikten I Kashmir rent en konflikt mellom to religioner, men det ikke så enkelt. Utfordringer som oppstår når forskjellige kulturer og religioner møtes I samfunnet handler om å akseptere hverandres tro, og ikke minst respektere hverandres tro. Som nevnt tidligere så India et land med ekstremt mange kulturer som lever I samhold. Det et samfunn som aksepterer flere kulturer, tro og ideologier. Det rom for mye I India, også islam. Derimot problemet I Pakistan at de bare aksepterer en tro, nemlig islam. Samfunnet I landet preget av religiøs ekstremisme. Det gir ikke rom for andre tror. Konflikten startet først og fremst rundt et geografisk lite område, men nå har det utviklet seg til en stor konflikt mellom to nasjoner. Problemene som oppstår I denne konflikten handler for det meste om hvordan det påvirker befolkningen I Kashmir. Miljøet barna vokser opp I, de unge mennene som blir tvunget til å trene opp som terrorister og rebeller, Slike konflikter går ut over flere generasjoner og veldig skadelige for samfunnet. Derfor det viktig å sette I gang en fredelig løsning så raskt som mulig. Et demokratisk valg som FN foreslo noe av det beste, I min mening. Noe som India godtok, men som Pakistan avslo. Vi må gi befolkningen I Kashmir rett til å bestemme om fremtiden deres. Kashmir trenger en løsning, I hvert fall med tanke på den unge generasjonens fremtid. Her mine skilder. Når vi snakker om slike kontroversielle temaer, det viktig å være kildekritisk. Først og fremst må vi basere faktaen vår fra nøytrale kilder. Men det også nyttig å finne informasjon fra synspunktene til de forskjellige sidene innan I konflikten. Da får vi høre argumentene fra de forskjellige synspunktene I konflikten. En annen ting jeg vil nevne hvorfor jeg valgte denne konflikten. Hver dag så ser jeg på nyhetene på indiske TV-kanaler om mange, mange uskyldige indre, og selvfølgelig også pakistanere, som dør. En krig mellom to nasjoner, altså India og Pakistan, går utover så mange liv og påvirker så mange familier på en negativ måte. Som helhet påvirker dette livet mitt også, og
som en inder selv, så vil jeg gjerne vite hvorfor denne konflikten ikke tar slutt, hvordan den startet. Og det var grunnen til at jeg valgte denne historien siden jeg selv kom fra India, og jeg ser at det så mange folk som dør hver dag.